Dickens restauranthus er plassert sentralt i enden av Torgallmenningen og består av spiserestauranten, uterestaurant og kontorepub. Vi har eksistert i over 25 år og er for mange et landemerke i Bergen. Alle stamgjestene er et sikkert bevis på vår suksess. At kokkene elsker jobben sin, merker du på smaken. Hver rett tilberedes med omtanke fra grunnen og har høy kvalitet. Hos oss møtes folk for en spennende lunsj, en bedre middag eller noe godt å drikke når kvelden kommer smygende. Atmosfæren er avslappet og servicen ypperlig. I Dickens ligger også engelskinspirerte kontoret pub. Her får du byens beste utvalg av skotske dråper og flere merker internasjonalt og norsk øl. En vennlig betjening står klar til å ønske deg velkommen. Dickens restauranthus, velkommen til en kulinarisk nytelse i et hyggelig og avslappet miljø.